Der nede ligger det sørligste tettstedet på Island, Vík í Mýrdal, med ca. 300 innbyggere. Vík ligger nedenfor isbreen Mýrdalsjökull, som ligger på toppen av vulkanen Katla. Vulkanen er ikke bare aktiv, men den er også godt på overtid når det gjelder utbrudd. Et utbrudd fra Katla kan smelte nok is til å utløse en enorm flom fra isbreen, som kan være stor nok til å utslette hele tettstedet. Kirka i Vík, som vi ser der oppe på det høyde draget der, det er den eneste bygningen det kan forventes kan overleve en slik flom. Og derfor så øver beboerne periodisk på å evakuere til kirka ved første tegn på utbrudd. Under utbruddet til Eyjafjallajökull i mars 2010 uttrykte den islandske geofysikeren Páll Einarsson bekymring for et sekundær utbrudd ved Katla. De tre forrige ganger Eyjafjallajökull har hatt utbrudd, senest i 1823, har Katla hatt et utbrudd like etterpå. Andre geofysikere mente dagen etter utbruddet at det ikke var noen fare for utbrudd fra Katla samme dag, men om en uke eller et år, hvis i det hele tatt. Ja, nå er det gått nøyaktig 7 år. Da har jeg kjørt ned i fjæra. Det der er de samme Reinistrangar som vi så fra Reinisfjæra. Reinistrangar er opp til 66 meter høye. Da er det lunsj. Nei, der var det 25 minutter ventetid for å få bord. Så da får vi dra på leite etter en annen plass da. Bistro. Her er det sikkert mat å få. Ja visst ble det lunsj. Det ble burger. Og den kostet 1545 islandske kroner. Som tilsvarer ca. 124 norske. Ja, ikke så verst det. Da har jeg kjørt opp til kirka. Det må være litt spesielt å bo her under Katla, som er så mye på overtid for et utbrudd. En ting er jo nesten 100% sikkert. Katla kommer til å få et utbrudd. Det store spørsmålet er om utbruddet blir stort nok til å smelte breen og utslette Vík í Mýrdal.
Her jeg står nå, tror de er det eneste sikre stedet. Rart å tenke på.